Leksjon 1. Kardiorutine. Jeg burde begynne å inkludere mer kardio i rutinen min også. Det er en god idé. Kardio er så gunstig for hjertehelsen. Nøyaktig. Jeg fokuserer vanligvis på styrketrening. Begge er viktige, men kardio hjelper på utholdenheten. Ekte? Hva pleier du å gjøre for kardio? Jeg liker å jogge og sykle. Hva med deg? Jeg har tenkt på å prøve å svømme. Det er et fantastisk alternativ. Det er lite effekt og morsomt. La oss motivere hverandre til å holde fast ved våre rutiner. Leksjon 2. Jobbutfordringer. Jeg beklager det. De kan gi deg bedre krasj og kortere arbeidstid. Men du kan ikke fjerne dem helt, ikke sant? Nøyaktig. Det er en del av jobben. Noen ganger føles det overveldende. Ja, men det er viktig å finne en balanse. Avtalt. Å ta pauser hjelper med å håndtere stress. Å ha et støttesystem er avgjørende. Definitivt. Vi kan hjelpe hverandre. La oss fortsette å kommunisere om arbeidsmengdene våre. Leksjon 3. Transittkort. Du kan bruke et transittkort for enklere reise. Hvor kan jeg få tak i et av disse transittkortene? De er tilgjengelige på de fleste transittstasjoner. Det er praktisk. Tilbyr de rabatter? Ja, de har ofte reduserte priser for vanlige brukere. Perfekt. Jeg reiser mye, så det vil spare meg penger. Absolutt. Det gjør pendlingen mye enklere. Jeg får en denne helgen. Stor. Fortell meg hvordan det går. Leksjon 4. Lørdagdagsplaner. Hva med denne lørdagskvelden? Fungerer det for deg? Ja, jeg er fri. Hva har du i tankene? La oss gå ut og spise middag og en film. Det høres ut som en morsom kveld. Jeg vet en flott restaurant vi kan prøve. Kjempebra. Jeg elsker å prøve nye steder. Og så kan vi ta den nye filmen etterpå. Perfekt. Jeg gleder meg. Det vil være en fin måte å slappe av på. Leksjon 5. Forslagsfrister. Vi må levere forslaget innen neste mandag. Høyre. Det gir oss en stram tidsfrist. Ja. Vi bør begynne å jobbe med det i dag. Hva er det første skrittet vi må ta? La oss skissere hovedpoengene våre først. God idé. Det vil bidra til å organisere tankene våre. Etter det kan vi dele opp oppgavene. Perfekt. På den måten kan vi jobbe mer effektivt. Jeg tar meg av introduksjon. Leksjon 6. Homebar Project. Har du noen gang tenkt på å sette opp en hjemmebar? Ja, det høres ut som et morsomt prosjekt.
Hvor ville du lagt den? Jeg tenker på å bruke et hjørne av stuen. Det kan fungere. Det er en fin plass for å underholde. Nøyaktig. Jeg vil også legge til noen kule dekorasjoner. Hva slags drinker vil du servere? Klassiske cocktailer, selvfølgelig. Høres ut som en eksplosjon. Jeg vil gjerne hjelpe deg med å sette den opp. Leksjon 7, bakefeil. Egentlig ikke. Jeg prøvde å tilsette mer sukker, men det var umulig å reparere. Å nei. Hva skjedde? Kaken havnet i søpla. Det er uheldig. Baking kan noen ganger være vanskelig. Ja, alt handler om balanse. Kanskje vi kan bake sammen neste gang? Det er en god idé. Vi kan lære av hverandre. Definitivt. Og vi kan dele tips og triks. Jeg gleder meg til å prøve igjen. Leksjon 8, reiseopplevelser. La oss utforske noen fantastiske steder. Hva med deg? Jeg elsker å reise også. Hva er ditt favorittmål? Jeg likte virkelig turen til Italia. Kulturen er utrolig. Det høres fantastisk ut. Jeg har alltid hatt lyst til å dra dit. Det burde du. Hva står på din reiseliste? Japan er øverst på listen min. Det ville vært en uforglemmelig opplevelse. La oss planlegge en tur sammen en dag. Leksjon 9, behandle andre. Behandle meg, og jeg prøver å behandle folk som jeg ønsker å bli behandlet. Det er en flott filosofi å leve etter. Jeg tror godhet kommer langt. Absolutt. Det skaper et positivt miljø. Og det oppmuntrer andre til å gjøre det samme. Ja, det er en syklus av velvilje. La oss fortsette å spre godhet uansett hvor vi går. Definitivt. Det gjør verden til et bedre sted. Jeg er glad vi deler denne verdien. Leksjon 10, strategier for effektiv risikovurdering. Effektiv risikovurdering er avgjørende for å minimere potensielle trusler mot en virksomhet. Absolutt. Tidlig identifisering av risikoer gjør det mulig å iverksette proaktive tiltak. En strategi er å gjennomføre regelmessige risikovurderinger på tvers av alle avdelinger. Ja, å engasjere ulike team kan gi et helhetlig bilde av potensielle risikoer. I tillegg kan bruk av dataanalyse bidra til å identifisere mønstre og trender. Det er sant. Datadrevet innsikt fører til mer informert beslutningstaking. Implementering av et rammeverk for risikostyring kan også effektivisere prosessen. Nettopp. Å ha klare retningslinjer sikrer konsistens i risikovurderingen. Til syvende og sist sikrer effektiv risikovurdering organisasjonens fremtid. Leksjon 11, turplanlegging. Jeg må planlegge reisen min, bør jeg bestille overnatting først? Ja, det er lurt å bestille overnatting på forhånd. På den måten kan jeg sikre at jeg har et sted å bo.
Nøyaktig. Det er viktig, spesielt i høysesongene. Hvilke faktorer bør jeg vurdere når jeg velger et sted? Beliggenhet og pris er nøkkelen. Sjekk også anmeldelser for kvalitet. Godt poeng. Jeg skal sammenligne noen alternativer. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med forskningen. Jeg vil. Takk for støtten. Leksjon 12. Helgeplaner. Hei. Hva er dine planer for helgen? Jeg er ikke sikker ennå. Har du noen ideer? Hva med en piknik i parken? Det høres gøy ut. Jeg elsker å være utendørs. Vi kunne ta med litt snacks og spill. Perfekt. Jeg skal pakke noen smørbrød og drikke. Stor. Når skal vi møtes? La oss si middag. Høres bra ut. Jeg gleder meg. Leksjon 13. Filosofiske tanker. Selv om mye blir tatt, holder mye. Det er en interessant tanke. Hva tror du det betyr? Det antyder at selv etter tap, gjenstår noen ting. Ja, som minner og opplevelser. Nøyaktig. De former hvem vi er. Det er et trøstende perspektiv i tøffe tider. Jeg er enig. Det minner oss om å verne om det vi har. Definitivt. La oss fokusere på de positive sidene ved livet. Ja. Vi kan dyrke takknemlighet sammen. Leksjon 14. Nasjonalparkanbefalinger. Det er et godt forslag. Hvilken nasjonalpark vil du anbefale? Jeg vil foreslå Yellowstone. Det er fantastisk med et mangfoldig dyreliv. Jeg har hørt utrolige ting om det. Ja, geysirer og varme kilder er fantastiske. Høres ut som det perfekte stedet for et eventyr. Absolutt. Vi bør planlegge en tur dit snart. La oss undersøke de beste tidene å besøke. God idé. Jeg gleder meg til å utforske parken. Jeg også. Det blir uforglemmelig. Leksjon 15. Forstå viktigheten av kundestøtte. Kundeadvokatvirksomhet er avgjørende for å bygge en lojal kundebase. Absolutt. Når kunder føler seg verdsatt, blir de ofte merkeambassadører. Å engasjere seg med kunder og lytte til tilbakemeldingene deres forbedrer denne fortalen. Ja, å svare på deres behov viser at merkevaren virkelig bryr seg. I tillegg kan å lage lojalitetsprogrammer oppmuntre kunder til å gå inn for merkevaren. Det er sant. Insentiver for kundene til å føle seg verdsatt og involvert. Å dele suksesshistorier og atteste kan også styrke kundeatferd. Nettopp. Det bygger troverdighet og tillit blant potensielle kunder. Til syvende og sist kan det å fremme kundeatferd føre til bærekraftig vekst og suksess. Leksjon 16. Kjolekomplement. Det høres perfekt ut. Det vil utfylle kjolen fint. Jeg er enig.
Fargene vil passe vakkert. Jeg er glad du synes det. Alt handler om å finne riktig tilbehør. Nøyaktig. De kan virkelig heve et antrekk. La oss velge noe elegant, men likevel enkelt. God idé. Jeg vil at det skal være stilig uten å bli overdrevet. Ja. La oss handle sammen og finne de perfekte delene. Jeg er spent på å se hva vi oppdager. Leksjon 17. Holde seg kjølig. Vann er en fin måte å holde seg kjølig på en vindfull dag. Noen prøver å bruke den for å holde seg oppdatert, ikke sant? Ja, spesielt ved stranden eller ved bassengkanten. Det er så deilig å slappe av ved vannet. Jeg er enig. I tillegg er det en morsom måte å nyte utendørs. Absolutt. Har du noen favoritt-vannaktiviteter? Jeg elsker å svømme og padlebrett. De er flotte begge to. Jeg liker å padle kajakk selv. La oss planlegge en dag ved sjøen snart. Leksjon 18. Reiseferdigheter. Jeg hørte at han drepte flere ulver som angrep hestene hans. Wow, det er imponerende. Han lærte å reise lange avstander på hesteryggen også. Det er en verdifull ferdighet i villmarken. Ja, det er viktig for å overleve. Det må kreve mye trening og erfaring. Definitivt. Respekt for naturen er avgjørende. Jeg beundrer de som kan navigere i utfordrende terreng. Jeg også. Det er inspirerende å lære om deres motstandskraft. Leksjon 19. Hotellpriser. Hva er rekkevidden for et rom på Parkview Hotel? Prisene varierer vanligvis fra $150 til $300 per natt. Det er rimelig for et fint hotell. Ja, spesielt gitt fasilitetene de tilbyr. Synes du det er verdt å bestille på forhånd? Absolutt. Det kan spare deg for penger og garantere tilgjengelighet. Godt poeng. Jeg skal sjekke nettsiden deres. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med bestillingen. Jeg vil. Takk for forslaget. Leksjon 20. Gjensidige fordeler. Jeg mener vi absolutt må sikre en gjensidig fordelaktig avtale for begge sider. Det gir mening. Hva tror du vil være hovedpunktene å diskutere? Først bør vi fokusere på hva hver enkelt part ønsker å oppnå. Ja, det er avgjørende å forstå målene våre. Hva er hovedmålene dine? Jeg ønsker å sikre at partnerskapet vårt er bærekraftig over tid. Bærekraft er viktig. Hvordan ser du for deg at det fungerer? Ved å sette klare forventninger og ansvar fra begynnelsen. Avtalt. På den måten kan vi unngå misforståelser senere. Akkurat, og regelmessige innsjekkinger kan hjelpe oss å holde oss på linje. Leksjon 21. Gå fremover. Biler og fly er avgjørende for å flytte mennesker og varer over landet. Ekte.
De forbinder oss på måter vi noen ganger tar for gitt. Hva tror du er den viktigste effekten av transport? Det lar virksomheter operere effektivt og utvider vår horisont. Nøyaktig. Tenk hvor begrenset vi ville vært uten dem. Høyere. Vi kan reise vidt og bredt, utforske nye kulturer og markeder. Og bekvemmeligheten de gir er uten sidestykke. Har du noen gang tenkt på miljøpåvirkningen? Ja, det er en bekymring vi også bør ta tak i. Leksjon 22. Stolte øyeblikk. Jeg har aldri droppet det, men jeg vil si en ting, vi kan være stolte av det etter 5,5 år. Det er lenge. Hvilke prestasjoner skiller seg ut for deg? Veksten og forbedringen vi har sett i prosjektet vårt er bemerkelsesverdig. Ja, fremgangen har vært imponerende. Det viser vårt engasjement. Absolutt. Det handler om det harde arbeidet vi legger ned hver dag. Jeg er enig. Konsistens har virkelig gitt resultater for oss. Og jeg tror det er viktig å feire hver milepæl på veien. Feiring motiverer oss til å fortsette å presse oss fremover. Nøyaktig. La oss holde den ånden i live i våre fremtidige bestrebelser. Leksjon 23. Transporttidspunkt. Det er flott. Hvor ofte går bussene? De kjører vanligvis hvert 15 minutt i rushtiden. Det er praktisk. Det gjør pendlingen mye enklere. Definitivt. Det hjelper folk med å planlegge turene sine bedre. Det er en smart idé. Det kan redusere overbefolkning. De fleste synes å finne det passende, men det er alltid rom for forbedring. Ekte? Hvilke endringer vil du foreslå? Kanskje kan det hjelpe å legge til flere busser i rushtiden? Det er en smart idé. Det kan redusere overbefolkning. Leksjon 24. Koselige kaféer. Det er et genialt forslag. Vi kan også ta lunsj på en koselig kafé i nærheten. Flott idé. Jeg elsker å oppdage nye steder å spise. Jeg også. Hva slags mat liker du? Jeg er en stor fan av italiensk mat. Hva med deg? Italiensk er fantastisk. Jeg elsker også å prøve lokale retter. Perfekt. Denne kaféen har fantastisk pasta. Høres deilig ut. Jeg kan ikke vente med å prøve det. Du vil ikke bli skuffet? Deres desserter er også fantastiske. Du gjør meg sulten. La oss dra dit snart. Leksjon 25. Samarbeidsmessige fordeler. Jeg ser fordelene med den tilnærmingen. Hvordan vil du foreslå at vi bestemmer disse? Jeg synes vi bør starte med en idédugnad. Det høres produktivt ut. Hvilke emner bør vi dekke? Vi kan identifisere våre styrker og hvordan de utfyller hverandre. Stor. Det vil gi oss en klar retning. Deretter kan vi skissere våre individuelle bidrag. Ja,
Klarhet vil hjelpe oss å jobbe mer effektivt. Og vi kan sette milepæler for å spore fremgangen vår. Jeg elsker det. Det holder oss ansvarlige og fokuserte. Leksjon 26. Velsmakende godbiter. Brødet deres smaker fantastisk. Og jeg har aldri prøvd eggene deres. Er de gode? Ja, de er deilige. Veldig luftig og smakfull. Høres fristende ut. Jeg burde definitivt gi dem et forsøk. Du vil ikke angre. De passer perfekt sammen med brødet. Jeg gleder meg til å smake den. Hva annet tilbyr de? De har også god kaffe og bakverk. Det er perfekt for en koselig frokost. Absolutt. Det er et flott sted å slappe av. La oss planlegge et besøk snart og nyte et deilig måltid sammen. Leksjon 27. Forstå biler. Moderne biler er veldig kompliserte, men den grunnleggende ideen om hvordan en bil fungerer kan være fascinerende. Jeg er enig. Det er imponerende hvordan alt fungerer sammen. Hva synes du er den mest interessante delen av en bil? Jeg synes motoren og hvordan den driver kjøretøyet er spesielt spennende. Ja. Det er utrolig hvordan det konverterer drivstoff til bevegelse. Og teknologien i biler i dag utvikler seg raskt. Absolutt. Funksjoner som selvkjørende teknologi endrer spill. Det er spennende å tenke på fremtidens transport. La oss fortsette å diskutere disse fremskrittene. Leksjon 28. Vår virkelighet. Det fortsetter, og det SAL Bello vil kalle min virkelighet, våre instruktører inkluderer media. Det er et interessant perspektiv. Hvordan ser du at det påvirker oss? Media former våre oppfatninger og påvirker våre beslutninger. Ekte. Det kan være både fordelaktig og skadelig. Nøyaktig. Vi må være kritiske forbrukere av informasjon. Ja, det er avgjørende å forstå konteksten. Jeg tror at det å diskutere disse punktene kan hjelpe andre med å navigere i det bedre. Absolutt. Bevissthet er det første skrittet mot informerte valg. La oss fortsette denne samtalen. Leksjon 29. Utforske alternativer. Det er flott. Har du undersøkt noen spesifikke kurs eller stillinger? Ja, jeg har sett på ulike alternativer innen mitt felt. Fantastisk. Hvilke skiller seg ut for deg? Jeg er spesielt interessert i prosjektlederroller. De er etterspurt. Hvilke ferdigheter mener du er viktige? Sterke kommunikasjons- og organisasjonsevner er nøkkelen. Absolutt. De kan utgjøre en betydelig forskjell i suksess. Jeg tror også nettverk kan åpne mange dører. Avtalt. La oss holde hverandre motiverte i våre karrierereiser. Leksjon 30. Entreprenørskaps fremtid i en digital økonomi. Fremtiden for entreprenørskap blir stadig mer sammenvevd med digital teknologi. Absolutt. Online-plattformer gir muligheter for å nå globale markeder.
Entreprenører kan utnytte sosiale medier for å bygge merkevarebevissthet raskt. Ja, digitale markedsføringsstrategier kan forbedre kundeengasjementet betydelig. I tillegg tillater e-handel strømlinjeformede salgsprosesser og kundeinteraksjoner. Det er sant, å ha en sterk online tilstedeværelse er avgjørende for suksess i dag. Videre kan gründere bruke dataanalyse for å forstå kundeatferd. Nettopp, innsikt fra data kan informere om bedre produktutvikling og markedsføring. Til syvende og sist vil tilpasningsevne til digitale trender avgjøre suksessen til fremtidige gründere. Leksjon 31. Rask læring. Det setter jeg pris på. Forhåpentligvis får jeg taket på det raskt. Jeg er sikker på at du vil. Det krever bare litt øvelse. Det er oppmuntrende å høre. Har du noen tips til meg? Start med å fokusere på det grunnleggende. Når du føler deg komfortabel, utvide kunnskapen din. Det høres ut som en solid plan. Hvilke ressurser anbefaler du? Det er flotte nettkurs og veiledninger tilgjengelig. Jeg skal definitivt se på de. Hvor lang tid tok det å lære? Det tok meg noen uker å føle meg trygg. Øvelse gjør mester. Jeg skal ha det i bakhodet. Takk for støtten. Leksjon 32. Tid alene. Vi må være strenge med Helen. Jeg er enig. Hun trenger litt tid alene for å reflektere. Det er en liten hytte unna byen. Det kan være perfekt for henne. Det høres ideelt ut. Et fredelig miljø kan hjelpe henne til å tenke. Nøyaktig. Det er viktig for henne å fokusere på seg selv. Hvordan tror du hun vil reagere på ideen? Jeg håper hun ser det som en mulighet for vekst. Jeg også. Noen ganger er det å gå vekk den beste løsningen. La oss foreslå det forsiktig og se hvordan hun føler det. Leksjon 33. Støttende omgivelser. Det er viktig å omgi deg med støttende mennesker. Absolutt. De kan oppmuntre deg når du trenger det mest. Har du et støttesystem på plass? Ja, vennene mine er alltid der for å oppløfte meg. Det er flott. Hvordan hjelper de deg spesifikt? De lytter og gir råd når jeg føler meg nedstemt. Jeg tror det er viktig å ha slike relasjoner. Definitivt. Positiv energi gjør en stor forskjell. La oss minne andre på hvor viktig det er å bygge slike forbindelser. Leksjon 34. Frihetens helter. Dette er mesterne som bidro til å frigjøre et kontinent. Ja, de gjorde utrolige ofre for en større sak. Det er viktig å anerkjenne deres bidrag. Absolutt. Deres tapperhet endret historiens gang. Vi burde dele historiene deres bredere. Avtalt. Det inspirerer andre til å stå opp for det som er rett. Arven deres minner oss om enhetens kraft. Ja. Sammen kan vi oppnå fantastiske ting.
La oss planlegge en diskusjon rundt deres innvirkning. Leksjon 35. Samarbeidsideer. Jeg er enig. Vi bør også vurdere å samarbeide med influensere. Det er et smart trekk. De kan hjelpe oss å nå et bredere publikum. Nøyaktig. Følgerne dere stoler på anbefalingene deres. Hva slags influensere bør vi målrette oss mot? Det vil være best å fokusere på de i vår nisje. Flott idé. Publikum vil sannsynligvis være interessert i innholdet vårt. La oss brainstorme noen navn og nå ut til dem. Ja. Å bygge disse forbindelsene kan virkelig forbedre prosjektet vårt. Jeg er spent på mulighetene dette kan gi.